God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en jævlig kul video egentlig. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi inne på GTA og cruiser rundt. Vi er bare litt sånn low-key og det greiene der. I dag skal vi gjøre det samme som siste gang, og det er bare å kødde rundt, for jeg har liksom ikke sånn... Jeg har ikke noe fast grep på hva jeg egentlig ønsker å gjøre på GTA, eller ikke egentlig bare å tulle rundt og bare ha det rett og slett artig, og da mener jeg det at det er mye mer artig å lage underholdning av enn å lage noen stive greier på at jeg spiller et eller annet eller gjør noe et eller annet. Selvfølgelig så er det kjempeartig å få med andre YouTuberer også med på GTA, men i alle fall, vi kneller på, vi kjører på med å bare kruse rundt og ha det artig. Skal vi se, nå skjer en spiller som kommer der, og fy flate, han skal jeg ta med eneste gang. Skal vi se, jeg tar frem vintage pistol, hva jeg ikke skal ha, flare gun, ikke det, micro SMG, det man skal ha. Ok, hvor i alle dager sjakk han da? Hvor i alle dager er det? Jo, han snakker igjen her uten da. Det må han ha gjort. Da skal jeg få ta han. Hvis ikke så er han på the highway. Highway to hell. Her hører han, her ser han, her ser han. Fløtt deg, fløtt deg, nå kommer jeg. Grøbberne grus. Nå tar han. Skal vi se han da. Åh, han har sånn raspel også. Kom hit da, kompis. Jeg tar han. Yes, hvem er best? Det er meg. Jeg eier så jævlig mye. Skal vi se, nå skal vi bare kaste litt grann, hva hører jeg for noe, leketøy? Au! Din lille bæsjunge! Sånn skjer det. Irriterende altså, men nå er det plass til litt leketøy på bilene hennes. Ok, men det var jo supersweet da, det var jo faktisk ganske morsomt da, å fy f... Helikopter! Ja, vet du, kan vi ta... Ja, vet du hva vi skal gjøre? Vi skal ta og stikke til... Oh, got him. Oh shit, oh damn. Fy flotte, nå er jeg med oss. De er med jo. Nå skal de ta meg også. Taven. Hvorfor draper jeg meg? Hvorfor draper jeg meg? Irriterende, ass. Jævla unga. Jævla kids. Der ja, kom da, kom igjen da. Er vi for langt unna? Vi har sett for langt unna, og så legger jeg noe tillegg av det da. Det er jo enda vanskeligere å ta den ut da. Å, fyrste ikke rasterflata, det her var jo mye vanskeligere trodde da. Skal vi se, da må jeg ta SUV-en din, fast jævlig fin bil. Phantom, ok. Ja, men det er jo sprut nice da. Oi, du, ok, du vil ha kamp. Vil ha kamp, ikke det? Hæ? Hæ, hva sa du? Hæ? Nei, tenkte meg det. Sånn skjer det, vet du, når du prøver å... Ta fra Nora min ting, så blir jeg bare rabaldere og hele pakka. Har ikke en helikopter og det er våpen på seg. Jo, men hvorfor stopper man nå? Hva er... Hallo, hva er greia? Nå skal jeg se om dere er helikopteret der. Har noen våpen på seg, for da skal jeg ta det. Skal vi se... Oi, sant, det var ikke meningen. Jo, ikke da. Det var meningen. Har du... Du har våpen på deg, vet du. Du har... Oi. Hva... Hvorfor følger dere etter meg? Hva er greia med den stalkingen her, egentlig? Hvorfor tar de meg? Hva har jeg gjort for noe galt nå da? Han ga meg jo frivillig biler selv. Han bare sa, ja, her, vær så god, ta bilen min, det går helt fint. Han sa det jo. Altså, selv om det var en pistol, så sa han jo, vær så god, her er våpenet, denne her bilen min, ta den. Du skal få den. Han har jo på joggetur og skjønnes noe. Au! Ja, yppie. Nei, det er topp. Men den der vakten her, altså, tror jeg er helt på jordet. Sånn her skjer hvis du blir for full, folkens. Sånn her skjer. Du drukner. Så trist er det. Han fyren her har det ganske litt, han. Han har vært ganske pist for jeg tok den ut. Han har vært særdeles pist også. Skal vi se om han ser meg. Nå er det kamp her, altså. Nå er det særlig kamp. Nå fight, brusjan. Wow! Kødde? Hva for en bil er det der? Så sammen med bilene sine, han var skikkelig feig og bare mle. Jeg tåler ikke å ta på det sammen med bilene mine som har sikkerhet så at jeg ikke eksploderer eller pakker at jeg kan skite gjennom vinduene. Feiging! Men søren heller, jeg skal virkelig ha den der helikopteren her. For det hadde våpen på seg. Og jeg skjønner ikke, men jeg kan ha det så jævlig morsomt hvis jeg bare bam. Der vet du. Jeg kan ha det så fantastisk moro, bare ved å få tak i det helikopteret der. Skal vi se om andre fyrer nå, samt det å forandre meningen sin hvis jeg tar frem Sticky Bombs. Men jeg har ikke så mange da. Jeg har heller ikke penger, jeg har ikke noe cash, så jeg må sikkert selge en bil eller bots og whatever. Jeg trenger peng. Og det er sykt kjipt egentlig. Nå synes jeg man er stukket av oss, og da kan jeg endelig få det helikopteret mitt i fred. Politiet her ser jeg aktiv i dag, ass. De er seriøst aktiv i dag. Veisperringer og hele pakka. Skulle tro det var noen som kjørte ulovlig her i byen.
aner ikke hvem det er. Men her vet du. Nei, hvor er det hele godt, tror jeg? Det der er ikke våpen. Det der er ikke det store og skumle våpen. Det hadde nemlig det andre. Og det skulle liksom stå der. Det var ikke noe kult, altså. Det var ikke kult i det hele tatt. Nei. Det var et tøft i det hele tatt. Ja, ja, men i alle fall, da får vi ta helikopteret her. Så får vi da se om vi finner et helikopter med våpen. For nå vil jeg ha et helikopter med våpen. Og hvor kan jeg finne det? Jeg kan finne det på militærbasen. Så kan jeg mene i alle fall at jeg kan finne det på flyplassen nå. Men det får vi ta og se an. Vi får ta og se om vi finner et bra og rålekkert helikopter med store våpen. Litt så langt heller til flyplassen. Det er ganske, kunne si det er ganske stort map egentlig. Samt det er ganske lite så fort du har transport og kjøret ditt. Så da kan det være at det min erfaring med å spille her, i alle fall her, at det kan være helikopter som er her nå. Det er det ikke, i det hele tatt. Så kan det også være et fly her, men det var det heller ikke, nei. Så kan det være et fly på det her, og så kan det være en sånn stor hang. Nei, hva, da, her er Pegasus, her er hvis du kjøper en garasje selv, ikke da? Jo, sikkert sånn. Så kan det være en AC-130, som er her, men det er jo heller ikke. Fy flate, er folk å reise, ferie eller? Hva er greia? Og der står det propellfly, men propellfly, det er så jævlig 2016 at det er... Åh, cringe, ass. Så, siden alle sammen er på ferie, så tenker jeg at jeg tar og drar på en liten ferie selv, og så stikker jeg på Tivoli. Jeg elsker Tivoli, det er det artigste jeg vet om, så lenge jeg ikke blir for høyt, for jeg har høyskrekk, og jeg hater høyda, det er det verste jeg vet. Jeg kan ta alt annet uten så lenge ting som går langt opp i lufta. Da er jeg en pyse. Ok, men da stikker vi alle for Tivoli, bare lander her nå. Skal vi se, Military Coming True. Åh, det er rød zone her, det er rød zone. Det er rød zone, hva vil jeg si? Jo, det vil si at det er tatt over av en mafia. Og hva kan vi ta og gjøre når det er tatt over av en mafia? Jo, det skal jeg fortelle deg, folkens. Vi skal nå ta og hente frem våpenet våre. Kanskje vi har noen våpen som er combat pistol og hva som er best i damage her da, den her. Da er vi klar, for her, folkens, den her er en rød zone, så det er mafia her. Men greia er at vi må bare finne den her mafian. Og hvor den er, det er jo litt spennende å se selv egentlig. Skal vi se her nå, om vi har noe som ser litt sånn mystisk ut. Ser han mystisk ut? Han så ikke mystisk ut i det hele tatt. Der, nå skjønner han meg. Nå er han på meg. Allerede, det var bare å dra fra en pistol, så var han på meg med en gang. Ja da, hallo, hallo. Nå kommer det for ingen eller, men det er folk her ute. Det er fiender her. Men hvor de er spørsmålet. Kom da. Jeg er skummel, må bare passe her. De gjemmer seg, vet du hvordan. De bare vet det, at nå er Nordvind her. Da er det bare å gjemme seg da. Det er bare å gi opp for noen Nordvind her liksom. Det er ikke en kjeft å skje det, vet du. Ingen helt tatt. Og her utenfor. Åh, så teit. Så jævlig teit. Noen som har lyst på krig også. Vi står. Ta noen. Ja, men siden alle sammen er så kjip her, så tar jeg bare å ta en karusel i stedet for hvis alle sammen skal være sånn her. Åh, så kjedelig. En ødelagt, eller en closed den kanskje. Ja, da går jeg opp selv. Da orker ikke jeg. Da tar jeg den selv, hører jeg. Det ser ut ingen har skjedd. Ingen har skjedd. Så utrolig rart egentlig. Det er rollercoaster, parkour, master. Au. Rett på trynet. Det var litt morsomt egentlig. Men, ok, vi må se her da. Her begynner folk å komme. Bare ved å gå ut av ringen, så var det stappet med folk. Jeg bare plutselig så var med her. Ok, men hvis du ikke har noe mot meg, så kan jeg bare slå til deg. Nei, oi, du hadde fast noe mot meg. Kan jeg slå til deg også? Sånn. Oh, damn. Hapow. Heftig slåskamp. Nei. Bomma. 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 Nei, det bomma du ikke faktisk. Tiss i lomma. Oh, damn. Ok, men nå begynner det å bli veldig, veldig mye tull her. Det jeg tenker å ta og gjøre nå, det er jo at for veldig med dere vet jo hvor mye jeg er seriøst. Jeg hater skrekkspill. Jeg hater skrekkfilmer, ikke minst. Åh, så seriøst, jeg hater så utrolig masse. Det vi kan ta og gjøre, se her, ja. Ja, jeg kan ikke ta heller, så det er litt trist egentlig. Men det jeg tenkte å gjøre da, det jeg tenkte å ta og dra til den grotta, hvor det er skumle ting som skjer, altså. Og jeg gleder at jeg husker egentlig ikke hvor den grotta var, så vi må prøve å finne den. Jeg tror den er borte her en plass i alle fall. For den grotta der, vet du, den hadde jo sånne skumle greier. Vi skulle egentlig hatt en motorsykkel, så vi kommer litt lenger, eller fortere fram. Men det går helt fint. Det går strålende. Jeg lurer på om det var bakom her plasset. Nei, det var ikke her. Nei, nå er jeg på hvert fall. Den er lenger borti her, ikke nå. Jo, den er oppe i skråningen her igjen. Vi måste flytta på det. Der har vi det. Her har vi plassen. Og så kan vi ta og se hvilke skumle gleder som befinner seg her. For det her er skikkelig sånn spooky shit, altså, hvis det er åpent. Der er perfekt landing. 10 av 10. Og så er vi til skumle gruva. Hva står det her nå? The property is closed to the public. Ja, det tror de på hele tatt.
Nei, vet du. Ok, da er det bare å gi seg inn i hula. Fy flate, det går skrammende. Jeg hater dette her, sånn seriøst. Jeg hater det. Granat, nei! Granat, nei! Åh! Det var ikke meningen å kaste en granat. Men jeg må ha med et våpen i tilfelle hvis det plutselig skal bare dukke opp i en eller annen slags form for en mark, eller en slange, eller en død person, eller whatsoever. Så kan det være greit å ha et våpen da. Så, nei, jeg skulle ikke slå liksom, det var ikke det jeg skulle. Så her da, her er en slange. Skikkelig stor hageslange. Åhåhå, du er så morsom, du er så morsom! Åh, du er så morsom, den der slo skikkelig han altså. Bare, bam! Her skjedde jo ingen verre ting da. Jeg lurer på om det her er på single player. Det har jeg sjekket. Nå som er innpå det, så har jeg faktisk hadde fullført hele historien til GTA. Jeg har fullført 3 ganger, tror jeg. Ok, men da vet du, da er vi på den som er 100% fullført. Men da skal vi se på våpenene til enkelte her, for vi trenger en lommelykt. Her har jeg faktisk hatchet-greia. Vi trenger noe som har en flashlight på. Her har jeg faktisk masse våpen nå. Vi har musket! Kødde du! Vi har noen sånne gamle, sånne supergammel ting også. Skal sjekke hva vi har i garasjen da. Husk ikke dere, bare se hva dere. Her er det ingenting, ok. Jeg har brukt alltid å ha en sånn skikkelig fet bil i garasjen til absolutt alle karakterer. Til og med Trevor også. Så, å herregud, denne her bondeknarmusikken orket jeg. Så da bare cruiser vi til våpenbutikken. Skal sjekke, shalabais. Stikker vi over her, og så gjennom. Det er jo denne her med trafikken, det kunne ass. Det har ikke noe tull på det, for det her kunne jeg. Og så er trafikken. Følte jo absolutt alt av leger hele pakka og kjørte forbi i hvert fall 200 biler. Ok, ja, men det er supersweet. Da er vi her. Den nice svingen da. Nice driften. Skikkelig Tokyo drift. Men jeg skal prøve den musketten, ass. Skal prøve den våpen der. Ok, halla, brusjan. Halla, har du lommelykt hjemme der? Lommelykt. Know your weapon. Jeg skal ha lommelykt. Jeg har sikkert alle våpenene nå, ikke da. Tror jeg har det også. Men lommelykt, det har du ikke. Maskinpistolen er bra. Suppressor. Men ikke lommelykt. Det er vanskelig å fullføre ting, altså når de ikke har lommelykt. Har jeg gatlingen? Ok, men det ser ut som vi har lommelykt helt tatt. Nope, vi hadde ikke det. Men den kom av den de hadde. Den var grisefin. Ja, ja, men siden vi ikke har det, så da får vi i alle fall bruke en av våpenet våres. Det å da kun ta med det skje på hula. For det er veldig, veldig spennende på å se om det her er legit. Så jeg tenker at vi tar og... Ja, det kan vi ta her og gjøre. Vi kan ta og bruke en motorsykkel i stedet for at vi tar en bil. Motorsykkel går jo fortere, og så har den også, skulle si lommelykt, men den har også headlights. Hello girl, hello, what's somebody? Fordi det har sånn at jeg mener at jeg har vært i den hula der før. Ja, det vet jeg at jeg har, og jeg vet at jeg har vært der en gang på video, for jeg har laget en video om alt det der. Og forklart mysteriumet og hele pakka, hele rundt den, sånn her på hvorfor det der har skjedd, og hva som har skjedd og hele greia der. Men jeg husker nemlig at det lå en person der første gangen jeg sjekket ut. Hele dette hysteriet her. Så det er det som er litt spent å se på sånne greier. Her er det, vet du. Yes, her er det. Her er det, vet du. Ja da. Alright, supert. Da har vi kommet oss til plassen der vi skal. Nå skal jeg ta Ashburn her. På der. Sånn som det der. Og nå skal vi ta og sjekke sånn skjulås inni der. For det er veldig spent på å se. Skru på lommelykta her nå, og så kjører vi. Her kjører jeg first person, tenker jeg. Her er det annerledes å kjøre også. Her er det ingenting spennende. Kjører vi den over her. Kjører den igjen, ser han noe. Og her var det stengt. Da kjører vi andre veien. Her var det et eller annet inn. En ny vei. Som ledde til... Stengt. Her var det stengt. Å, fy flate hvor spennende det er å være inne her. Og her er det heller ingenting å se. Annet enn en ny vei. Som går her. Og her er det en vei inn. Kjør den her først da. Kjør til høyre først. Hvor er det stengt? Nei. Her er det ikke stengt. Her går det enda vei. Her går det enda vei. Ja, jeg gjør ingenting. Aks bare. Men her var det sånn helt seriøst. Her ville det liksom ikke... åpne seg. Her ville jeg ikke åpne seg helt bakka, men det er en vei inne her altså. Og her var det også en stengt vei, så det er ingenting spennende inne her. Det er bare å kjøre ut da, rett og slett. Siden ingenting er spennende her. Lommelykta mi, eller liksom headlighten, eller lykta på... Skuteren min er lagt. Motorsykkelen min er lagt. Ah! Bare kjør sånn fort som fy ut! Au! Og her var det stengt vei igjen. Er det noen som har stengt da? Noen som har stengt seg inn? Jævla spøkelser!
forbannet, altså. De skrudde av lommelykta en gang, og så stengte de oss inn. Ok, det er såpass, ja. Men i alle fall, da har jeg nok gjort mest sprell innpå, eller i dag, tenker jeg. Da har jeg gjort masse sprell. En ting jeg kan ta og gjøre, bare for å være snill, for at jeg kan vise dere at det er skikkelig sånn god hjerte, er å kjøre med høyre dame her, som ble... Jeg tyder å si det heller, men som det kom en naken mann etter den, etter hun. Og det er jo ikke bra helt tatt da. Så da skal i alle fall kan jeg kjøre hun hjem bare for å være snill, for vi har vært med på eventyr, og vi har vært sånn skikkelig Indiana Jones i dag, altså, har vi. Oi, en jævla hjort! Nei, den, det var fort den. Og en ulv også. Det var... Ja, unnskyld da, men det er ikke min skyld. Jeg er en flott jakter. Se om alt sammen i hvert fall. Ok, men da begynner vi i hvert fall. Oi, oi. Begynner vi å nærme oss der hvor hun bor. Hun bor sikkert i en campingvogn nå. Eller i huset som det er. Kjøsten huset der, ja. Yes, men da... Er det bare å gjøre sånn her? Da, vet du. Herlig. Alright, nei. Men da vil jeg egentlig si meg ferdig. Synes det var... Superspennende episode egentlig. Eller ganske artig, ganske mye tull egentlig min, men jeg har tullet selv masse. Med mindre at jeg gjør sånn for eksempel. Og da ble jeg full klikk her. De har våpen nå, ja. De har våpen. Det har de, vet du. Da, vet du. Men, da vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her. Hvis du likte den, så husk å klikke igjen på tommelopp-knappen. Husk å klippe den feite tommelopp-en i. Gi meg en stor tommelopp, det ser jeg utrolig stor pris på. Ta gjerne og legge igjen en kommentar i kommentarfeltet. Det betyr utrolig masse for meg at dere legger igjen en kommentar. Og så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av, og vil se mer av meg hvis jeg er så heldig å få lov til å få deg mer på kanalen min. Så ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Linker til sosiale medier finner du i beskrivelsen. Ok, ha det bra.